kanskje ikke så gale det dekket. Det er jo flott når det er gratis, vet du, å sjekke det. Han kjører dieselbil og får lufta på kjøpet. Men på denne bensinstasjonen i Stavanger vil de ha betaling av elbilistene som fyller luft i dekket. De fossile bilene de støtter jo stasjonen og støtter drifter, men det er jo ikke en elbil som ikke fyller her. Ja, det var jo hver 1. april det. Nei, det er helt sant. Nei, da begynner jo å bli galskap. Å holde drift i et kompressor og med å bytte utstyr som du må i løpet av et år og sånt, så er det en 30 000 i kostnad. Det tenker ikke folk, for luft er gratis. Men å ta seg betalt for å fylle luft med kompressor er både uvanlig og uvennlig, mener konkurrentene. Hvis det bare elbiler skal betale, så synes jeg at det blir diskriminerende for elbilene. Da. Jeg tenker at de er jo fremtiden. Så det må være likt for alle. Og så tenker jeg at luft skal være gratis. Ja, men det er jo forskjellsbehandling. Elbilene har halv bomtakst. Elbilene har redusert kostnader med å driftes frem. Så ja, det er forskjellsbehandling for staten. Hvorfor skal ikke private forskjellsbehandle? Vi sier at elbilistene legger igjen så lite penger på stasjonen, altså at det er derfor så må de betale. Ja, herregud, nå skal jo jeg vaske bilen. Jeg legger jo igjen mye penger. Men vi tjener jo penger på andre ting, og jeg tenker hvis det er et så stort problem, kanskje vi bør legge på en krona til på pølser da.